Vi løper for Jesus på veia i skogen helt til Trondheim. Vi løper med Jesus. Det er bra, det er bra. Ja, det er bra. Ja, jeg synes det er bra. Ja, men da er vi ferdig med sanktona. La oss løpe for ni en gang. Det er alt avgjør. Det står respekt over det. Ja. Klokka 10.46. Og da har de 1 time og 3 kvarter å kjøre derifra til Blekkåsen. Ja, ICA-opplegget, og så svinger du av til venstre rett utenfor ICA-opplegget. Ja, da får jeg si hei alle sammen. Nå har vi da et fellesmøte, første. Og da er det vel den Terje som har tenkt å si noe. Ja, og jeg er ikke blitt ferdig før jeg er ferdig med det tjukkelse av papir igjen. Så det er bare å vente seg. Det er det første av 50 år da. Jeg har mat seg berget her. Det er dagens... Du må ha anlagt, vet du. Hallo, da er vi i gang. Nå har vi akkurat levert Marie Bersi, og hun skal springe fort, så dere, nå må vi fort oss til neste post. Så dere går godt. Der har vi løpsledelsen. Betyr det at vi leder loppet nå, Terje? Ja, vi ligger rett bak løpsledelsen, og det betyr jo at vi kjører helt fremst i køen. Ja, det, så foreløpig leder vi da. Så det er ganske bra. Ja, ja! Det er bra! Kjempebra! Heia, heia, heia! Og sånn sprang hun. Japp! Og ingen tvil, det er Viktor. Heia, Viktor! Kjempebra! Kjempebra, Evin! Woohoo! God dag, Chris. Hvorfor du springer herifra? Ja, du er verden. Er du i storform, du? Ja, det er kjempeslutt, vet du. Ja, ja. Så gleder jeg meg til å begynne. Ja, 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 akkurat. Ja, ja. Nå kommer han. Kommer han. Kjem. Hvor er han her, da? Heia, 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 heia. Heia, heia! Han kom her! Hei, hei! Heia, heia, heia! Jeg var klar nå, tror jeg. Kjempebra! Kom igjen, hold ut! Alltid en flaske selv. Kom igjen! Hey!
Kyrka venter på 9.59.46. Kjempebra. Ja, det var lag 155 på väg in för växling. Lag 86 för växling. Bra, hej Timone! Kör bra! Ja! Ja! Han bare tråkk på. Ja, det god. Ja, Marie Mercy, tror vi finner kjentfolk her da, på ståkurvene? Ja, det tror jeg vi gjør. Der borte. Så der, ja, det hadde du rett i. Skulle tro jeg nesten visst at de kom. Hvordan står det til med folket? Ja, det er unnavind. Jeg var på flata der. Ja. Og så snudde jeg, og så sprang jeg tilbake, og da kunne jeg bare løft fotene, så opp, så var det vinden som tok med meg, men jeg tror det er helt på leie. Ja, såpass, ja. Så kanskje hvis det er enda med sterke vind, så slipper vi kanskje å springe da? Ja. Ja, det er perfekt. Hva sier du om det, Olav, du som har det fri i dag? Jo, det høres jo veldig bra ut da. Kanskje får du overført det til bilen nå? Ja, at den flyger? Det var nesten det å høre makter, da. Ja. Bra, Gustav! Super! Bra, det Terje! Heia! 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 Stilstudie! Skal vattne der? Gå til venstre! Energi! Nå kan du slutte å late som du sover. Og her har vi Olav Elgen Veiteberg på tur. Hva er det du føler nå? Du er i dag 3 klokka 11.48. Ja. Og du er i stor form. Nei, jeg har våknet opp med... Jeg synes du har det i morges igjen, men... Åja? Det er mye styrketreninger. Ja, team hadde noen styrketrening. Ja. Bare merkser. Jeg lever av Ja. Nei, det er heller ikke heller. Det går ikke heller seg. Du har jo sånn brevkurs i fysioterapi. Ja, det er ikke for hardt. Nei! Nå kan vi dra!
Hjelmene med Nordmann, vært med Even Holmer Thoresen. Jaha, det skulle jeg gjort på løpet, så hadde en pressefotograf sett deg. Vi bruker å filme litt også. Ja, det går bra. Bra stil! Fyman og nei! Nå er vi utenfor Ringlere forlegning, som er nedlagt. Og nå står vi og venter på en påkomme. Nei, han Hamish. Hamish, ja. Ja. Og da venter vi på Hamish Gray. Her flott, Toko. Da får du en fin rykke. Skal du drikke? Bra då, Håkon! Og her sitter supergjengen. Ja, det er oss. Den tregruppa, eller tre minutter gjengen. Ja. Og kose seg med grillmat. Ja, ja. Da inn på dassen, vet jeg. Ja. Så bra. Ja. Og så har du klikken. Ja, helt spørsmål. Ja. Blir det innenfor den, sånn? Tror du? Ja. Nå er det bare resten igjen. Hvilken mann? Hvilken innsats? Kom igjen, Johan! Kjør på! Ja, jeg skrek. Team Adonai! Heia, heia! 155, 91 og 93 og 224. Lykke til! Nå ser du toppen oppe her. Ja. Stå på! Ja, nå står vi på Langsten Kai. Men en kai i team.
driv! Hei, hei, hei! Ja, ny frisyre. Jo, den gamle han, kanskje tidligere skjorte. Der har vi nye løpere på vei inn til mål. Smil da! Sjekk blikket. Superduper, Terje! Siste vendinga! Team Adonai, Harry Gilberg, Jon Arild Vindsjansen. Kirksæterøra på 34. Det er Jan Ståleberg, Toralf Nerås. Her er vi slapp gjeng. Han i gule skal springe. Han i julelilla, han har springet. Han ble blaut nå. Og jo dere der, hun kan ikke springe. Ork ingenting, absolutt. Sjekk de beina. Stopp! Og så kan du rope den av og til, legg deg på hjul. Heia, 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 heia! Mikrobølgen! Takk for sist. Lige måte, ja. Og nå er formen like bra som i fjor. Det er på det jevne. Ja, akkurat. En stabil kar. Ja. Heia, heia. Heia, heia! Plattostang på 752.20. Ja, akkurat. Ja, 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 akkurat. Og det var ingen telefoner med problemer eller noen ting? Det var litt noe som lurer på hvor vekslingen er og sånn. Åja, ja vel. Jesus. På veien i skogen.